Hva slags skygge, da? Det ser ut som en litt kortvokst, kraftig mann. Spør jeg, som er selvfølgelig alltid mørk kledd, men du greier ikke å fokusere på hva det er, for det går så fort. Vi har jo alltid hele huset alltid er mørkt her, så det, når vi sover, så det... Jeg ligger her i senga, på den siden her, ja. Da ser du ser jo rett ut i der, ikke sant? Ser du det, eller? Jeg ser også de skyggene. Gjør det, ja? Ja. Jeg kan ikke si om det én eller tre, altså, det greier jeg ikke. Jeg bare ser at det noe som fyker forbi. Ok. Ja, det sånn subbelyd. Akkurat men du sånn, hører lyden, ja, du også? Ja, akkurat som ikke gir å løfte beina, liksom, at de subber. Ja, ja, etter gulvet, ja. Ja, litt, det sånn litt... subbete lyd. Oh, ja, oh, ja. Ja. Akkurat som noen vil leve sammen, livet sammen med oss, og at de er her, de også. De skal være med på moroa. Være her og se på TV-en og drikke og kose seg og høre på musikk og... Gjøre det vi gjør. Ja, ikke sant? Sånn, det, ja, ja, det kan jo nesten virke sånn. Det lett å tenke seg at det sånn. Det som vi ute etter, det at det skal bli stille her. Og gjerne det at vi kan få en god nattesøvn, og vi kan sove en hel natt gjennom begge to, uten at noen skal vekke vårs. Og at vi kan få begynne å slappe av litt. At vi kan kose vårs og ikke tenke på sånne ting som at det noen som egentlig romstirer rundt her. Inne i dineren har familien en jukebox, og det kan virke som om den vil brukes av flere enn bare familien. Og hvis jeg ligger inne i senga inne og hører at folk putter penger på jukeboxen, hæ? Det ikke vanskelig å høre. Pengeskuffen til jukeboxen står jo ganske tilgjengelig her. Da hører du at det folk som krafser opp i pengebingen. Og så hører du den her lyden ganske tydelig da, når de slår på pengene. Ja, kjære vinner. Det ikke vanskelig å høre det. Nei, det det ikke. Derfor så må kontakta ut. Hadde den stått i nå, så hadde den spilt. Da hadde den spilt, ja. Ja. Og tyggegummikulene i maskinen der, den maskinen den var... Full. Hva skal ganske til for å få dem ut da? Vri på den og der, eller? Da må du putte på en gammel norsk 50-øring. Og det har vi ikke. Det har vi ikke. Du må ha nøkkelen. Du må ha nøkkelen, ja. Ta nøkkelen i greia. Og så må du faktisk skru den der opp. Såpass, ja. Og så kan du hente kulene. En kveld Ulf sitter i stua sammen med Elin og Theodor, opplever han en hendelse som så nærgående at de bestemmer seg for å ta kontakt med åndenes makt. Helvete, hva for noe? Og plutselig da så sitter vi da og ja, at jeg får noen som klapper til meg med avis eller håndflata på siden av huet. Og da tenkte jeg, nå er det folk her altså. Nå er det noen som er her. Og de vil meg helt sikkert et eller annet. Og det var vondt da, eller? Altså, men, nei, ikke direkte vondt. Nei, men du kjenner at... Ja. Du kjente at noen fikk av dette, altså tydelig, ordentlig merkepart. Merkelig. Og da tenkte jeg, nå er det på tide at det må finne ut av hva som skjer her hjemme også, for at nå har det begynt å ha folk klapper til deg. Da er det noe som skjer her. Det er fryktelig slitsomt når man kommer hjem fra jobben. Man blir helt tappet på en eller annen måte. Sånn der trøtt, sliten, har ikke noe særlig energi til å gjøre ting på kveldstid. Og det er jo ikke normalt det. Hvis vi kan få hjelp til også at det kan bli stille her, at vi kan sove en hel natt søvn, så er jo det vært, det er det vi ute etter.